så har man gjort noe, og så fått det til, og så får man kanskje litt sånn overtente, lykkelige elever, som vi liksom kan, hvor lærelysten ligger tjukt utenpå dem. Altså, dette er jo jordplatene, og så kan denne jorda gå sånn her. Og noen kan gå sånn. Jeg opplever kanskje at ordet vurdering ikke er så motiverende for elevene. Sånn at jeg tror nok jeg oftere bruker ordet læring. Sånn at her har vi målene våre, og dette skal vi lære. Ikke sånn, dette skal du bli vurdert på. Så jeg tenker at det går litt sånn hånd i hånd. Og tenker også at sånn underveisvurdering, oftere kaller jeg kanskje det veiledning. Sånn at læring og veiledning synes jeg klinger bedre for elevene enn selve ordet vurdering. Men det er jo det vi gjør, da. Og det er viktig. Forskriften til opplæringsloven ble endret juni 2020. Og denne forskriften sier nå at underveisvurderingen skal bidra til lærelyst. Begrepet lærelyst, et nytt begrep i lovteksten om opplæring i Norge, og det er jo ikke etablert noen enhetlig forståelse av sammenhengen mellom vurdering og lærelyst i en norsk kontekst. Det å ha oppgaver som vi klarer å mestre, og ting som er gøy å jobbe med, og ikke bare sånn kjedelig skriving og sånne ting, det gir ofte veldig mye lærelyst, da. Ja, hvis jeg synes det er spennende, da, det vi da får oppgave om å gjøre, eller, så får jeg jo mye mer lyst til å kunne jobbe med det. Og jeg liker også på en måte, ikke bare teoretiske ting, men også praktiske oppgaver. Og du må selvfølgelig være interessert i temaet. Hvis ikke, så er det ikke noe særlig morsomt å jobbe med noe du overhodet ikke er interessert i. Jeg tenker motivasjon. Jeg tenker at elevene skal oppleve mestring. Uansett hvilket nivå de er på, og at det er nok variasjon. Begrepet lærelyst kan knyttes til motivasjon og engasjement, og da er det spørsmålet hvordan utløser man det for elevene. Dere kom med masse forslag. Vi hadde vel ni forslag på tavla om hvilket tema som dere hadde lyst til å skrive om. Så dette er på en måte noe eget som dere har bestemt selv. Og så stemte vi, og så var det dataspill da, som ble det som dere ønsket, flesteparten av dere. Hvordan synes du det har vært? Det har vært gøy, for da kan jeg skrive om favorittspillet mitt, og da kan man forklare spill til andre, kanskje, som de kanskje har visst om. Ikke sant? Så du kan dele med deg noe du synes er kjempegøy? Veldig bra. Så den første fasen i å skape det læringslyst, det kan være å mobilisere elevenes ideer basert på deres egen kunnskap og erfaring. Neste fase er å bearbeide disse, velge ut ideer og be elevene jobbe mer i dybden av de ideene de har utviklet i den første fasen. Den siste fasen av dette arbeidet med å skape engasjement er knyttet til å få elevene til å oppsummere og sette sammen det de har jobbet med, slik at det framstår som et helhetlig og godt produkt. Tilsammen betyr dette at elevene sammen med læreren jobber med å skape både kollektiv kunnskap og individuell kunnskap over tid, som er viktig for å mestre hverdagen i skolen. Jeg tror det er da du kan få maks lærelyst. Det at det er en utfordring, det er vanskelig, vi står fast, men vi har tro på at vi får det til. Og så står vi i det, og når de da får det til, og ser hvorfor, da får du den der litt sånn euforien, ja, som du også snakket om. Det kan være en matteoppgave også. Det at du, ikke sant, de står fast i den, men de gir seg ikke, fordi de vet jo at de har fått den oppgaven av deg, fordi du har tro på at de skal få det til. Absolutt. Og når de da løser den der gleden der, å se det hos elevene, det er fantastisk. Et av de mest sentrale prinsippene i den nye læreplanen er dybdelæring. Da kan man gå i dybden på innholdet, man kan ha utholdenhet, og man kan jobbe med ting over lang tid. Dette er liksom avgjørende forutsetninger for å lære seg noe grundig og godt i de ulike fagene i skolen. Og det er viktig å understreke at å lære i dybden innebærer både sosiale og kollektive prosesser og individuell utvikling. Glede og lyst til å lære oppstår når man har utfordrende oppgaver som er tilpasset elevene, og man bruker varierte arbeidsformer. Så tenker jeg eleven ønsker å komme i gang med oppgaven, ønsker å angripe den undervisningssituasjonen her, og bare, vet du hva, det her får en ut da. Det er jeg sikker på jeg får noe ut av. Og det er det mye tryggere på rett etter en vurderingssituasjon enn
hvis det har gått en stund. Så de tenker, ja, vurdering, yes, neste timene blir bra. Mm. Og det er liksom fint.